utfordringer i forhold til hvordan vi både her kan gjøre jobben, men også i forhold til andre land. Russland videlig krevende i forhold til hva vi kan gjøre for å hjelpe alle de som sliter, og på ingen måte i nærheten av den åpenhet og tross alt frihet som vi har i Oslo. Så tenker jeg ofte på Per Aabel, dere på ungmiddel det, men han var skuespiller og var drivende god, altså. Han kanskje noe av det beste vi har hatt ved norske teatret i vår tid. Han var jo homse på den tid hvor det fortsatt var forbudt, men hadde en relasjon til Kong Olav som gjorde at han på en måte kunne være litt homse selv om han ikke skulle være det. Han måtte jo da på ball når det var dans den gangen, danse med alle damene. Så veldig tolerant han var i og for seg ikke, men han gikk på en måte opp noe av den løypa som dere videretører, og gjorde det på en veldig bra måte. Og han var et skjønt menneske, men han ble jo gammel etter hvert, han også, men var veldig positiv. Så fikk han etter hvert trygghetsarbeid. Og så kom han på middag til oss med den trygghetsarbeiden på. Jeg vet ikke der, da, men han var som sagt positiv, og så sa han at du skjønner, han er så vakker, vet du, han er nesten som et smykke. Og så skjønner du det, Fabian, så er det en sånn knapp her. Og en gang så bare så vidt trykket jeg på den knappen. Og vipp, så sto det to flotte mannfolk inne på sånn. Som virkelig gikk opp det sporet som vi nå ser resultater av. Så jeg skulle egentlig ikke vært her i dag. Det var Halstein Bjerke som fremmet saken på onsdag i bystyret som skulle vært her, men han fikk forfall. Og jeg begynte ferie i dag klokka 16:00. Så det ble 2,5 timer. Urettferdighet og ufinhet i denne byen. Som du jo fortsatt gjør, så si fra til meg, så skal vi jobbe sammen videre. Lykke til med deg.